Da har vi kommet til oppgave 2.2b, hvor vi nå skal translatere sirkelen, altså forskyve den, en enhet til høyre og en enhet opp. Så vi har x, y-planet, og så tar vi en her og en her. Og nå er sirkelen blitt forskjøvet slik at vi har kommet med origo i punktet 1,1. Og så spør vi oss selv, hva er nå ligningen for denne sirkelen? Og da kaller vi det A-merket, fordi det er et annet algebraisk uttrykk enn når sirkelen var i origo. Så spørsmålet er, hvordan skal vi finne dette uttrykket her? Vi kan nå gå på internett igjen, og så kan vi prøve å finne ut hva svaret er, men det er ikke hensikten med denne oppgaven her. Det var kun oppgave 2.2a. Det vi skal gjøre nå, er at vi skal bruke logikk, samt muligheten at vi kan velge hvor koordinatsystemene våre er hen. Så tanken her er enkel. I stedet for å uttrykke den sirkelen her, med koordinatsystem valgt origo akkurat her, så velger vi heller et nytt koordinatsystem. Si x-merket, y-merket. Hvor origo akkurat er i midtpunktet av sirkelen. Da kan vi ta en ny farge for det nye koordinatsystemet. Sånn. Så kaller vi koordinatene i det nye koordinatsystemet for x-merket og y-merket. Så vi kan da uttrykke dette her med x-merket, y-merket i stedet for. Men det er lett. Hvorfor er det lett? Jo, for vi har akkurat funnet ligninga for en sirkel i origo. Men nå i origo med x-merket, y-merket koordinatsystemet. Det vet vi er fra oppgave 2, fra oppgave A, så vet vi at denne her er uttrykt ved x-merket i annen pluss y-merket i annen minus 1 er lik 0. Det vet vi. Fordi hvis vi ser den sirkelen her nå, så er den akkurat i origo i det nye koordinatsystemet. Vi har jo ikke deformert sirkelen på noen måte. Vi har bare forskjøven. Så dette må være tilfelle fra oppgave A. Så det vi trenger å gjøre er å oversette x-merket og y-merket til x- og y-koordinatsystemet. Så vi må finne en sammenheng mellom y- og x-koordinatsystemet og x-merket og y-merket koordinatsystemet. For å finne sammenhengen mellom x-merket og y-merket koordinatsystemet og x- og y-merket og x- og y-koordinatsystemet, så kan vi tenke oss at hva slags operasjon må vi gjøre for å gå fra det ene koordinatsystemet til det andre. Så hvis vi nå starter i punktet y-merket, som er da høyden her, så må vi gå en enhet ned fra y. Så det blir y minus 1. Og hvis vi starter fra x-merket, så må vi gå en enhet tilbake. Så det er x minus 1. Så her ser vi da de to ligningene som viser transformasjon fra x- og y-koordinatsystemet til x-merket, y-merket koordinatsystemet. Men dette er akkurat det vi trenger. For hvis vi nå kan sette inn y-merket, x-merket inn her, i den ligningen vi har for y-merket, x-merket koordinatsystemet, så vil vi da transformere oss tilbake igjen til hit. Så hvis vi nå kaller den her for stjerne nå, den ligningen der, så skriver vi bare, setter inn i stjerne. Ok.
x-merket er like x minus 1, da får vi da x minus 1 da, i a-en, pluss y-merket som er y minus 1. Minus 1 skal være 0. Og herfra ut så er det algebra. Og nå må vi huske kvadratsetningene. Og dette her er spesifikt andre kvadratsetning. Så dette blir x i a-en. Så her kan vi si at dette er ekvivalent med x i a-en minus 2x pluss 1. Det var x i a-en minus a-en. Pluss y i a-en minus 2y pluss 1. Det var denne uttrykket her, så vi kan tenke oss at er den, og det er den. Så skal vi ha minus 1. Det skal være lik 0. Nå kan vi slå sammen likeledd, og den eneste likeledda her, det er konstantledda 1 pluss 1 minus 1. Så vi kan jo stryke den med den, så sitter vi igjen med pluss 1. Så da får vi x i a-en pluss y i a-en. Husk at vi skal alltid skrive uttrykk med høyest potens først. Minus 2x minus 2y pluss 1. Fordi vi fjerner to entall. Så dette er da ligningen for sirkelen i punktet 1, 1.